realized I'm a god. Think I hurt a bit when I murder shit. In a moment I'll be taking off a tourniquet. When I burn him and I hit him in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about. Hei, og velkommen til Daniel, Simen, og i dag skal vi spille Slag Games, og i dag har vi med Unexpected Combo og XEO, og i dag skal vi spille Eske. Så, ja. Ja, nå er det mappet Kondas, så hvor skal vi gå, folkens? Vi prøver mid. Mid er det som er lurt å gå først. Jeg prøver å slå ut han idioten der, som tok skista fra meg, men det, sånn får det bare være. Jeg fikk en SMS. Ah, jeg fikk nesten six. Daniel, kom her. Jeg var spånt på den, ja. XEO døde, oi så. Ja, bra. Det var ikke bra. Ja, jeg liker det mappet her. Det er Catching Fire, altså. Vi har nå fått litt bedre lyd, håper jeg. Her er gullstøvler og sverd. Jeg har piler og en del ting. Men ja. Hvor er dere, folkens? Jeg finner ikke dere. Og jeg har masse ting. Du må prøve å ikke dø med en eneste gang. For det er liksom teit. Har du våpen, Daniel? Nei. Ja, XEO døde nesten med en gang da, dessverre. Men ja, alle dør, kanskje. Simen, jeg bakte. Bak her. Ja, bra, takk. Jeg vil mye, du trenger hjelp. Ok, jeg kommer. Ja, vi kommer. Jeg dør. Vi kommer. Jeg er på vei. Du kan ikke dø nå. Allerede, liksom. Det er teit. For det... Liksom. Ja, liksom teit. Mid. Vi er i mid. Og jeg trenger litt mat. Eller jeg har mat. Rås helikotelett. Jeg gir ikke å vise for mye av texturepacken. Dere vet jo at vi har en egen texturepack. Jeg bruker ikke texturepack da. Det gjør jeg. Jeg bruker texturepacken vår. Så det er den dere ser. Hallo Daniel! Hallo Daniel! Daniel Pøpe. Jeg har ikke våpen. Nå er Skypen ordnet. Ja, bare en prøve. Vi prøver å ta den der, en expected combo. Ja, jeg får ikke hits. Åja. Jeg løper litt rundt. What? Jeg får ikke hits på noen gang da. Dere må klare å drepe den. For det... Ja, da så jeg. Dere må hjelpe meg. Eller... Han er rett bak dere. Vi tar... Nei, jeg er død. Hjelp meg! Han tok meg. Løp. Ja. Jeg døde. Alle døde. Men vi tar en ny runde da. Yep. Nå er vi i en ny runde, og meg og Dan skal droppe mid, mens Unexpected Combo og XEO går til mid. Mens vi tar stranda. Vi går til stranda først, Daniel. Har du sverd? Er det noen som har sverd av dere? Nei. Okay. Kom igjen, og kom før hun der. I'm dead. Kom igjen da, Daniel. Ja. 7-16 skin. Hun blir time. Slå vekk! Vi kan ikke femmer, Timme. Hallo? Ok, nå går jeg. Jeg har våpen! Drep hun! Steinsvart! Ikke bry deg. Kom hit! Følg etter XEO. 82 pointer, ja! Ja, det var litt points, da. Det var litt points. Kom, ser dere. Hjelp meg! Hjelp! Her, kom. Hjelp. Hvorfor det? Det er den her. Ja, men den er langt unna. Vi burde ta denne ruten. Er den langt unna? Nei, den er liksom inni her. Ja, men jeg tenkte... Det er mer her igjen. Har du sverd? Dere må få sverd. Ta dette. Det er Simon. Ja, jeg har sverd. Nei, jeg skal den. Her inne, man må øde. Hvor mange points er det dere slipper? Jeg slipper omtrent 30 points eller noe. Jeg er ikke verdensmester i Eske. Jeg har droppet veldig. Har du sverd? Oi. Nei, jeg har ikke droppet. Den hula her har jeg aldri vært inne før. Den kula her er hula. Kula, jeg har droppet veldig mye, så jeg... Oi, der kommer en fyr. Jeg sa... Oi, nå legger han det litt her. Nei, jeg trenger... Vi må liksom ikke dø nå. Ja, det er en fyr her. Han er... Fint! Han er kill! Nei, jeg døde. Jeg døde igjen. Men vi... Daniel Dretten! Hvem lever enda? Jeg kikker på dere. Ja, det ikke må. Å, herregud, Daniel. Det der er bra gjort. Nå skulle vi liksom... Filmet på Dan sin skjerm, for å vise hvor mange points jeg fikk. 97. Oi, 97. Jeg trenger mat, da. Neste gang skal vi prøve å få til det, at du kan filme begge sin skjerm. Ja, bare sånn at du ser liksom begge sin skjerm, i stedet for bare Dan sin, liksom. Så det er litt teit. Nå bruker vi en lue, så vi har en lue over mikrofonen. For at det skal bli litt bedre, sånn
i midlertidig da. For det, vi har jo ikke popfilter enda, det skal vi få tak i snart, eller etter hvert. Det skal vi. Ja. Prøv å vinne dette gamet her. Jeg husker i hvert fall spektaklet så bra jeg kan, sånn at dere ser hva som skjer, liksom. Sånn at dere kan vite om da det dør, eller Exeo dør, eller om ingen dør. Jeg sa jo at det kom en fyr, men han ventet litt, og så gikk han. Vi har da mange texture pack, eller det her er vår texture pack da, som dere burde glede dere til, som den er veldig kul. Er det en fyr her? Siden du står når kommer packen? Hæ? Når kommer packen? Packen den kommer på 1500 subs. Daniel, hva er det du driver med? Se, nå drepte Exeo en ku. Og det håper jeg Daniel også gjør. Ja. Dere burde gå til den blekspruten, det er en ganske kul titel. Hvis du liksom stopper her. Du burde prøve å komme bort hit. Det legger jeg jo selvfølgelig når han kom. Det er jo sinnssykt teit. Det... Simon har kjempebra ting. Ja. 12. Jeg pleier å ha renderavstand på 12 når jeg skal filme på Mac. Eller jeg har det til vanlig også da. Men det er i hvert fall, jeg har fått et tips at man skal ha den på 12. I hvert fall på Mac, sånn som vi har da. Vi har jo Mac. Det er ganske kule titler her. Det er bare en kul kiste, der det er masse kule ting, som er ikke kult å ha. Og det er viktig å ha. I'm done i PV. Hva er det du prøver på? Hva i huset, Daniel? Og så ler du som creepy. Veldig creepy latter. Det er viktig å ha det, da. Ja, det er viktig. Ja, det er viktig. Det er viktig. Jeg tar meg Diamond Sword, men. Diamond Sword. Yeah. Jeg bytter bakke. Diamond Sword er kult å ha. Vi gidder ikke å starte en ny runde uten at Daniel og Exeo er ferdig. For det er litt teit. Ja. Vi må jo se hva Daniel gjør. Jeg skal se hvor folk er. Folk er ved... Nå spekterer jeg Daniel. Han er jo rett ved siden av. Det er en ved stranda, eller byen. Han er rett ved midd. Videoen simmer, må jeg ta litt lavere. Fordi det var litt sånn lagging. Han heter Leverom. Leverom. Han løper ikke spawn. Leverom løper ikke spawn. Spawn. Ja. Okay. Han finner ikke spawn. Ser du han, Exeo? Leverom er der. Spawn. Nei, ja, jeg ser han. Exeo er rett ved Leverom. Han er ikke sånn noob. Han er ikke noob, for å si sånn. Daniel, du blir hjelpet til. Hvor er jeg? Du er... Ved midd. Du er ved midd. Prøv å hjelpe han. Nei, ikke hjelp han. Drep han, mente jeg. Det er det jeg mente. Dere må nødt til å drepe han. Vi må hjelpe Leverom. Leverom, han er ikke noob. Han er ikke noob, nei. Han er skikkelig low. Han er skikkelig low. Det kan jeg love dere. Ja. Han er bue, han. Han er liksom ikke noob i bue, for å si noe. Dere tar han der. Kom igjen, og så får Daniel. Kom igjen, Daniel. Drep han. Drep han, Daniel. Drep han. Du må slå han når han er der, ellers så klarer du ikke å ta han. Det må du bare dø. Ja, hvor mange liv har du? Daniel, hvor mange liv har du? Hvor mange liv? Jeg har fire. Nei. Fire? Nei. Nei, ikke fire. Fem. Seks. Exeo. Nå er han syv. Exeo, hvor mange har du? Han er low. Jeg har 3,5. Ok, ja, men... Jeg skal se hvor andre folk er. Nei, nå er boende han syv. Dere må klare å ta han. Han tar meg enkelt. Nå har han veldig litt liv, da. Nå er han synssykt low. Ta han. Å, Daniel, han er kjempelig. Han er så... Han er et eppre. Han... Ja. Ja. Daniel, kan det få det der støffet? Det kommer fint, det kommer fint! Oi, nei. Daniel drepte meg. Wow! Nei! Nei! Jeg mistet ikke på oss. Å, herregud. Det var faktisk to tributes igjen. Og det er Isak Blockbust og King Trun. Men 176 points var det, Exeo. Daniel drepte Exeo. Ja, det var jo kul. Men, ja. Skal vi ta en runde til? Da er vi i enda en ny runde, og vi skal gå opp til brua nå for meg og Daniel. Og som vanlig skal Exeo og Unspected Combo gå til min, som alltid. Og ta den kista. Jeg drepte en fyr, og 500 points. Daniel, kom opp her! Vi må ta han her. Exeo, ta sverd! Og drep de fyrene der! For hvis de kommer før oss, så er vi dabbe. Drep han, jeg kommer. Jeg fikk sverd. Boost meg! Ja, vi må drepe dem.
Vi kan få sinnssykt masse points hvis vi klarer å drepe den der, hvis de har mye points, da. Det er liksom figurativt, det er liksom sånn to folk. Det er to stykker. Vi burde klare å drepe dem. Nei, vi går på den. Exo, du kan prøve å ta den. Er det alle? Ja, det er ja, det er sterkt, altså. Skjer. Masse points! Åh, for aldri, han har kjempebramer, da. Jeg døde. Wow, what the fuck? What? Døde du? Han har lite liv. Jeg vil ikke se å fighte han fyr. Han har lite liv. Jeg går inn i en tier 2, sånn at jeg kan få litt støff. På det siste hitet han, så kan 5 bli vossøren. Åh, drittstøff i tier 2-en her, da. Det er jo sinnssykt teit. Jeg hater den der drittstøff i tier 2. Det er dritskjedelig. Hvor er du nå? Jeg drepte en fyr i min kjell. Åh, det er XEO! Oi, steike. Herregud, jeg er blind. Steike. Jeg er blind hvis jeg ikke ser at det er XEO. Jeg gjør det hver eneste gang, fordi jeg har lyst på points. Ja, men det var kul rustning. Lilla. Jeg er glad i lilla, skjønner dere. XEO tok alt. Jeg har lyst til å drepe deg. Tusen hjertelig takk for Lilla. Tusen takk. Du er best, ass. Vil ha mat? Jeg tar det. Jeg har en del drittstøff. Jeg har steinsverd, og jeg kaster ut et tresverd. Og jeg har chips. Chips er godt. Hvertfall hvis det ikke er så mye smør på den. Eller fett, eller hva du skal kalle det. Ja. Det er vel det. Men, ja. Ja. Yes. Hvor er folk? Jeg kan si det. Det er... Der er det folk! Der er det folk på brua! Der er vi på midten. Vi går til midd. Vi er midd, snart. Ja, vi er i midd. Jeg er i hvert fall ganske langt unna dere. Og jeg har flinting ski. Vi må prøve å ta en CXH. Han flyker, han flyker. Ja, da er vi denne. Men han har dårlig armer, han har dårlig armer. Se på. Ja, jeg sier han. Han flyhacker skikkelig. Han har lite liv. Det er ett liv, ja. Oi, det er bål. Ikke skyt meg! Det er ikke meg du skal bål. Sorry da. Hjelp meg! Nei! Å, fy faen du! Vi filmet da! Herregud! Vi filmet! Vi filmet en hacker! Og nå flyr han bort! Døde ingen av dere? Jeg vil ikke gjøre det der. Ingen av dere døde? Ingen av dere døde? XEO var etterpå. Hæ? Er det mulig? Og han kommer, han kommer! Herregud, han hacker da! Han flyr! Så bra at vi filmer, for han der skal bli bannet. XEO, du kan ikke renne. Og så fint i filmen. Kom igjen, og ban han der! Ban han hackeren der! Glow Pounder! Det er to hackere! Ja. To hackere! Men, ja. Håper dere likte denne videoen her. Han heter... Han heter Glow Pounder. Pounder. Pounder, ja. Begge to flyhacker! Å, fy faen. Men, ja, folkens. Da sier vi ha det, da. Shalabais! Så gjerne del videoen, vennene. Gi den en like. Kommenter. Har du ikke abonnert på denne timen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Ha det! Oh my!